Nå er vi i Nordheimsund, det er november, og vi er i Hardanger. Jeg heter Hans Jørgen Andersen, er reiselivsdirektør i Reisemål Hardangerfjord. Vår hovedoppgave er å skaffe turister til Hardanger. Sett ifra utsiden, sett med en turist sine øyne, når han kommer til Norge og til Vestlandet og til Hardanger, så vil mange av de som kommer hit, komme fra storbyer, de vil komme fra industrialiserte områder, og den viktigste årsaken til at de kommer hit er at de finner uberørt natur. Og da å etablere et luftspenn, eller flere luftspenn i dette området, vil være ødeleggende for den opplevelsen, og redusere attraktiviteten til området som et reisemål. For vi som bor her, så innebærer et luftspenn en stor grad av forsøpling av nærområdet vårt. Store områder i dag som tidligere har vært beskyttet med nettopp den argumentasjonen at det er viktige områder å ta vare på uberørt, vil nå bli ødelagt. Så det vil for oss som bor her være en daglig forurensning av vårt nærmiljø. Det som er viktig for oss i Reisemål Hardangerfjord og reiselivet generelt i Hardanger, er at det blir gjort to grundige vurderinger. Den ene typen vurderinger er alternativet. Hva vil det koste å legge dette her i kabel, i sjø og eventuelt ned i bakken? Det er det ene. Og det andre er at vi må gjøre beregninger på hva er de faktiske skadevirkningene av et luftspenn mellom Sima og Samnanger. Reiselivet er en av de aller viktigste næringene i Hardanger og betyr mye for både bosetting og sysselsetting. Dersom man gjør noe med det aller viktigste grunnlaget for reiselivet, nemlig den uberørte naturen, så betyr det at potensialet for vekst i reiselivsnæringen blir redusert, og det betyr også at grunnlaget for sysselsetting og bosetting tilsvarende blir redusert.